Ned nå, altså. Hæ? Den blir ikke for langt ned. Nei. Nei. Ser du? Jeg vet ikke hvordan skruer den, da. Jeg vet ikke gære. Jeg ser ikke rett over den. Du vet det. Ja, det var når du kjørte bakken. Du kjørte bakken? Ja. Nå setter du den vanskelig svingen fint. Ja. Thank you.
dritsø, vet du. Det er du også da, fordi du skrev det jo på morgenen i dag. Ja da. Faen.